I begynnelsen skapte Gud. I dag så er jeg på et skaperverksted, på atelieret til Tore Bjørn Skjølsvik her på TBS Gallery i Oslo. Og nå er det påskeuken, og jeg spurte Tore Bjørn Skjølsvik, kunne du formidle til det norske folk storheten i Gud, frelsesverket, påskebudskapet? Og derfor er jeg her hos ham i dag. Tore Bjørn Skjølsvik, veldig godt å være hos deg her på atelieret ditt. Velkommen. Du, jeg fikk en tanke, og så spurte jeg deg for noen dager siden, om ikke du ville formidle påskebudskapet gjennom dine malerier. Og derfor er jeg her. Og jeg har lyst til å spørre deg, Tore Bjørn. Du lagde et maleri som jeg har sett da du var en 11, 12, 13 år gammel, og det henger et sted på Vestlandet. Hva var det som fikk en guttunge på 11, 12 til å lage noe sånt om Jesus? Ja, det var allerede mens jeg gikk på folkeskolen. Jeg utmerket meg ikke som en noen flink elev. Jeg hadde både lesevansker og skrivevansker, og var dårlig matematikk. Men det var én ting jeg kunne, det var å tegne. Og lærer Lamvik, han var da kirketjener, sa Tore Bjørn Skjølsvik har gått av å gå to år på 7. klasse, men han er kunstner, han sa han skal bli maler, han sa han. Så da fikk jeg liksom litt oppbacking der da. Å, så nydelig. Det må ha betydd noe for en liten gutt å få den anerkjennelsen. Ja, for jeg, du vet, min erfaring er at livet er noen ganger så er man taper, og andre ganger så går det min vei, ikke sant? Så etter at jeg begynte på kunst- og håndverksskolen da, så var min sterke side, det var å tegne. Og spesielt ble jeg styrket når jeg skulle i skrift, og det var, jeg lærte å skrive med formskrift, slik som de katolske munkene skrev med bredpenn. Og det var to som kunne dette best, det var Nils Aas, og så var det meg. Og så fikk jeg da lage monteren på kunst- og håndverksskolen av Bell, og da tenkte jeg, det er ikke til å tro at jeg som var så dårlig på skole blir fremhevet her. Da var det snudd, da var det, gikk det min vei. Ja, nettopp det. Ja. Men påsken, altså Jesus, var det noe som betok deg som en 11-12-årig? Det var, jeg gikk jo på søndagsskolen, og min mor var søndagsskolelærerinne, og det var så mange elever på søndagsskolen at det var oppsiktsvekkende. Det var fullt, og det ble fotografert, og søndagsskole og kristendomsundervisning i skolen, det sammen med norsk historie, nasjonal historie, hvor vi hadde Nordahl Rolfsens lesebok, som sa vi ære en nasjon vi med, en Alen Lange eller noe sånt. Og det var en, du kan si det er en gruppe ting som blir da en selvfølgelig sannhet for meg da. Og nå viser jeg et bilde her. Her er jeg da 12 år, og der ser du at Jesus på korset er sentralt, og det har jeg da lært med morsmelken. Så det har vært en sannhet at vi arme, syndige mennesker må ha en nåde ved Jesu Kristi blod, som gjør at vi kan reise hodet og ikke være redd for noen ting. Men dette kunne en 11-12-åring grep dette? Ja.
umiddelbart. Ja. Men jeg vet at noe av det du opptatt av, Tore Bjørn, og jeg må glemme bort å bruke etternavnet ditt med blant venner, ikke sant? Ja, ja. Men Tore Bjørn, du opptatt av at det mange i landet vårt som egentlig tror, men som har problemer med å stå fram sterkt med det. Og på en måte så viser jo dette at det på det nivå mange at vi som barn som kan ta imot det. Ja, så den norske kirke har jo da barnedåp, og da det foreldrene som bestemmer at de bærer barnet til dåpen. Og presten spør, vil dere at dette barn skal oppdras i den kristne forsakelse og tro? Og da skal vi svare ja. Og da blir barna døpt på luthersk vis. Og så ble kristendommen undervist vi i kristendomsundervisningen. Og når vi var 14-15 år, så gikk vi for presten. Og da felles alle sammen gikk til alters, og da konfirmerte vi den dåpen som vi ble båret til som lite barn, og var en del av undervisningen i skole og i vår lutherske grunnlov, som sier at den lutherske evangeliske religion forblir statens offentlige religion, og da trodde jeg, da alle omslukt sluttet, og da det mer eller mindre at man har et bevisst forhold eller en aning om ting, eller så det svaret mitt at de da underveis og beskyttet av flokken som menigheten. Ja, nettopp det. Ja. Ja, det en vakker tanke. Jeg jo pinsevenn og har en annen lære, men jeg forstår og synes det vakkert det du sier. Ja, og det jeg anerkjenner begge dåpene. Nettopp det. Som jeg kan si at pinsevennene har fått en skikkelig utrustning og viser i televisjonen at de på banen. Mm. Og den norske kirke har vist tenkt å komme med noe de også, men jeg tror aldri de får noe særlig fart på det, for å si det rett ut. Men du, Torbjørn Skjølsvik, hvis vi stiger litt tilbake fra påskens drama, så har vi jo da hele det fantastiske undre ved Jesu unnfangelsen, ved Jesu fødsel. Mm-hmm. Og jeg har merket meg at du har her på galleriet, du har verker som viser Jesus barnet med sin mor Maria. Ja. Og inne på hovedgalleriet så har du dette vakre portrettet som med Maria og Jesus. Det har inspirert litt annerledes. Ja, jeg er lutheraner blant også lutheraner, og så er jeg katolikk blant katolikker, og så er jeg ortodoks hos de ortodokse. Og så er det pinsevenner hos pinsevenner. Og jeg har jo lagt merke til at i den russiske ortodokse kirke, så om vinteren så går de ned en trapp og dukker seg ned og helt under og korser seg og dukker seg ned og helt opp og korser seg og for tredje gang og så går de opp igjen. Jeg var veldig imponert. Så der var det, altså troen stod opp da. Nettopp. Og det så ut som at de gjorde det svært mange og i mange aldre, både kvinner og menn og yngre. Nettopp det. Men Torbjørn Skjølsvik, dette vakre bildet av Maria og Jesus barnet. Jeg blir alltid berørt når jeg ser det. Og jeg elsker å gå her på galleriet ditt. Den skjønnheten i mor-barn-relasjon, den synes jeg stråler fram. Ja, det jeg glad for det var jo det jeg ville fremstille. Roen i ansiktet. Og omsluttet med barnet. Nettopp det. Men du jo, altså du har den bredden i deg som vi snakket om, og jeg vet at du har laget ting som rører ved også våre katolske trosøsken veldig sterkt. En av dine skulpturer ble jo da vigslet av en pave til og med. Ja, Voitala i
Polen vigslet den. Pave Johannes Paul den annen. Ja, det også hans navn, ja. Og her har vi et bilde av at han gjorde nettopp det i Trondheim. Ja. Som en fotografi fra Vatikanet. Ja. Nettopp. Som ble sendt til meg også da, siden jeg gjorde denne statuen. Ja. Og samme motiv fra den skulpturen står jo utendørs her nå, Maria og Jesus barnet. Ja, den blokken ble veldig dyp. Og når jeg målte etter så kunne jeg klemme den litt sammen, og da ble det et stykke ledig. Og den sagde jeg av, og tenkte med meg selv at jeg skal lage et relief av det samme motivet. Så det er Maria med Jesus barnet nummer to, som jeg har laget, og som jeg har stående her på galleriet her i Oscarsgate 23. Du vet, jeg er jo protestant. Jeg vedkjenner meg det helt og holdent. Ja. Ja. Men jeg må si at det å anerkjenne at Maria er et fantastisk forbilde for oss, er jo noe som vi mister i denne veldig trangen til å måtte ta avstand hele tiden fra katolisismen. Ja. Så vi må ikke miste det bibelske budskapet. Nei, helt enig. Så har da mye av kunsten din er jo utstilt mange steder i Norge og også i utlandet, i kirker. Og vi ser foran oss nå en del av disse verkene som er i kirkeglasset i en kirke på Vestlandet. Mm. Fortell meg om det. I Kristiansund har vi to kirker. En kirke står på Kirkelandet, og en står på Nordlandet. I Nordlandet kirke var det nettopp for en stund siden 125-årsjubileum. Og i den anledning så fikk jeg oppdrag av kantor i kirken i Molde å lage noen glassmalerier. Og der har jeg altså laget fire glassmalerier, kan vel være 5-6 meter høye, jeg vet ikke i farten. Så jeg tegnet da og malte arbeidsschablonger for glassmestere til å skjære ut disse motivene. Og det er motiver da som jeg ser her. Ja. Er jo dette fantastiske her som vi viser på skjermen av Kristus på korset. Ja. Det er jo, for meg er jo dette veldig kraftfullt og fargende stråler. Ja. Det er ikke malt av meg da, men det er min anvisning til hvordan det skal være, det var for glassmesteren å lave. Og det ble sånn som det der. Men hvordan tror du, altså kunsten har jo så stor betydning for opplevelsen av evangeliet. Hva tror du dette betyr for folk som går i kirke og ser dette visuelt? Ja, det vakre, det skjønne, det sanne, er ikke noe som heter det? Ja. Altså, naturen er, kunst er nesten utelukkende et intimt studium av naturen, sa en stor fransk bildhugger. Ja. Uten naturen har vi intet, og har vi ingen kunst. Mm. Den som mener å kunne forbedre den stående modell, den strålende skapning, er ubetydelig kunstner som ikke kan gjøre annet enn middelmådig arbeide. Jeg slutter meg til det. Wow, det var et voldsomt sterkt og flott sagt. Det er ofte bildhuggere er, og malere kan også muntlig si ting på en kort måte, sånn at man ikke må lese side etter side etter side for å få tak i en ting. Ja, nettopp det. Mm. Og så er det i disse kirkene på Vestlandet, så har du da andre kunstverker også som vi viser her? Ja, det er fire stykker. Nå har jeg tre liggende her, tre stykker. Vi mangler pinse. Pinse, det har vi stående her oppe. Ja. Vi har fire sånne glassmalerier, og det var veldig morsomt å lage, og morsomt å komme inn under en gudstjeneste og se disse her i klokken 11 om morgenen, når det lyste gjennom vinduene, så ga det en
en skönhetsupplevelse. Vi har ju musik och vi har bildkunst och vi har evangeliet kan förmedlas på många måter och vi är ju olika och vi det talar till oss på olika vis. Den kände maoisten Paul Steigan. Ja. Han sa till mig på en TV-sändning jag lagde med han att när han och kona bor i Italien stora delar av året så har han upptäckt att katolikerna de förstår evangeliet genom konst. Ja. Men han då som är ateist, han säger att han måste förklara dem vad Bibeln säger om det. Ja. För de upplever det genom konsten. Ja. Men konsten är ju berättar ju ett budskap. Det gör det absolut. Så det är väl lite katolsk gen i mig då. För jag har absolut blick för det där. Självklart för det jag är skulptör och maler. Ja, nettopp det. Mm. Du har laget detta maleri. Och det är ju mäktigt. Det är de tre korsen och så är det Jesus som hänger i mitten. Vad är det detta förmedlar för dig, Torbjørn? Ja, det är ju Golgata då. Och att jag har haft inflytelse från Rembrandt van Ryn, det kan inte skjules för det är jag väldigt influerad och han laget och jag lager ett ljus ovanifrån och vi har tre kors och vi ja. Kanske ska tänka och lage templet här borte hvor templet i får dem revnet och upp till Jerusalem det är på en höjd så här är det människor som jag må nog måla mer på det men det är under arbete. Det är stort alltså och lyset kommer ovanifrån. Det är ju ganska kraftfullt då. Ja, och det kom ett mörke, inte sant? Det kom ett mörke över över Jerusalem då detta skedde. Och så då är det i grunden det lyset kommer här då så kan jag tänka mig att förhänge i templet revnet när detta lyset kommer. Mm. Och han dör och ja, det är ju en mäktig påskens långfredag är det är tufft. Ja, kraftig kost. Kraftig kost, ja. Kraftig kost. Så detta är samtidigt väl något som folk i vår tid som upplever mycket hopplöshet kan bli berört av. Ja. Att mörker är där och så kommer lyset så kraftfullt. Ja, och särskilt i hvert fall i land utanför Europa, hvor de upplever de grusomste ting. Ja. Jeg hørte jo, jeg har en video oppe på stua mi, en Richard Wurmbrand, som ble muret inn i et lite rom. Han hadde ikke noe å sove på, ikke noe å hvile hodet mot. Han hadde armene bunnet bak, og måtte lespe i seg maten som en hund. Hva er det som får folk til å bli så umänskliga. Ja. Och detta budskapet om Jesus på korset bar han. Det bar han och han var teolog, luthersk teolog utan menighetsfakultet eller något som helst annat än pastor Magnus Solheim som lärde han detta här och en enkel snickare från Tyskland. Tänk på det. Ja. Så jag är fascinerad av att du säger alltså här att detta maleri är under utveckling. Det är inte ett färdigt produkt. Nej, det är inte det. Det är det ska framkallas mer som en film, inte sant? Det framkallas. Det ska bli mer fullbordat, mer former. Nettopp. Och form och farve. Tänk på detta fotografiet från då du malte Jesus som 11-12-åring. Mm. Det är som vi ser här. Det är ju mycket av det. Samma som går igen här. Det är upphavet till att jag lagar det här. Det gjorde så uslettlig intryck på mig det här både på i bibelhistorietimen i hos lärare Lamvik och att jag malte det här och då var det någon missionssambandsfolk som absolut ville ha det i på bedehuset på Rimstad
Og der står det den dag i dag. Men altså, jeg blir så berørt av at dette har også båret deg i 70 år. Ja. Gjennom et liv med opp- og nedturer. Ja, ja da. Er ikke det stort? Jo, det er jo det. Er jo det. Ja. Så tenker jeg på, du har jo et maleri som du jobber med nå. Men det er igjen Jesus og på korset, og hva beskriver du der? Du sa at du skal utvikle det litt mer. Ja. Fortell hva du gjør. Ja, altså, det å male er som når man hopper på ski. Man kaster seg ut og sitter i overrennet, og så kommer man ut fra hoppkanten, og så er det omgjør å strekke seg og lage noe som blir veldig flott. Og da må man prøve mange ganger. Så. Ja. Og da tenker du, er det farger du vil sette på her? Ja, her er det jo foreløpig ikke noe særlig farge, men så dette er bare en start da. Men du, det er også litt spennende for meg da. Så her har vi sett noe på Maria og Jesus, så har vi sett på korset. Men så nevner du pinse. Ja. Sånn at det blir jo da en oppstandelse, ja, og så pinsens under. Ja, først pinse og så oppstandelse. Ja. Ja. Så dette er kanskje pinse er litt, står litt svagt i den norske kirke. Vi har ikke så veldig, vi taler jo ikke tunger, sånn som pinsevenner gjør. Vi er ikke, men vi feirer jo pinse. Så det er jo da, vi er ikke helt uten pinse. Nei, men det er en kraftdimensjon. Ja, det er jo tydelig at det er en kraft de får her, som gjør seg gjeldende i store predikanter, som T.B. Barat, og som foretok mirakel og helbredelser. Ja. Han heter, jeg er ikke så flink til å huske navn, men ingen nevnt og ingen glemt. Torbjørn Skjølsvik, det er jo alltid en fest å være med deg, og se hvordan Gud bruker deg til å skape. Og i dag så har du tatt oss inn i den rikdom i påskeuken, men med Jesu fødsel som bakteppe, og så har vi snakket litt om kraftdimensjon, og vi tenker hva kan komme fremover. Men takk for at vi fikk komme til deg i dag, også enda en gang, Torbjørn Skjølsvik, og leve gjennom dette mirakelet som er Jesu død og oppstandelse på korset. Takk skal du ha. Gud velsigne deg. I like måte.